Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er Mat på mandag, og vi skal ha en mat-challenge-video. Vi er så glad i de videoene her, og nå har vi skikkelig plukket opp det å begynne å filme dem igjen. For det var en stund vi glemte det litt. Men helt siden vi har begynt med den challengen her, så har vi fått kompliserte bilder. Og vi har fått bilder som vi trodde vi var helt sikre på, vi visste hvordan man lagde, men som ikke vi visste likevel. Og vi har fått mindre kompliserte bilder. Og det er vi veldig glad for det er veldig fint for selvfølelsen vår at vi faktisk klarer noen av disse mat-challengene. Så i dag så har vi valgt ut en som vi er ganske sikre på at vi kommer til å klare. Og det er det bildet her. Et helt enkelt og ukomplisert dessertspyd. Vi valgte det her, for det første så det kjempegodt ut, og for det andre så det også litt enkelt ut. Så det er ikke mange ting du trenger, men de tingene du trenger, det er brownies. Du kan selvfølgelig lage dine egne brownies. Vi har valgt å kjøpe, fordi at det skulle være enkelt. Cake Pops pinner, jordbær, marshmallows, og litt grann sjokoladesaus. Vi har også tatt fram en sprøytepose-spiss som er ganske stor, fordi at jeg skal bruke den siden her til å kutte browniesen med. Nå tenker kanskje noen av dere, men Guro og Pia, det her er jo bare å sette sammen ting på et spyd. Og ja, du har helt rett, men det kan være litt komplisert det også. Riktig rekkefølge, det skal se likt ut. Altså, vi har tatt snarveier her, folkens, men det er lov innimellom. Så da skal vi egentlig bare begynne med sammensetningen her. Nå er jo ikke jordbær helt i sesong, og på bildet så ser jeg at jordbæret er veldig rød, så derfor så bruker jeg bare nedre halvdelen av bæret, for at det skal være mest mulig likt. Pluss at den øverste delen som er ganske lys, den er litt bitter i smaken likevel. Det du kan gjøre med de toppene her, er at du kan renske bort det grønne, og så kan du fryse de ned, og så kan du bruke dem i smoothies, sånn at du slipper å kaste et halvt bær. Som vi erfarer, så funker det ikke å bruke denne sprøyteposetuppen som utskjærer, så jeg må bare gjøre det for hånd, rett og slett. Tenker også at det gjør ikke noe om det ikke blir helt perfekt sirkel, fordi ingen er perfekte. Til og med ikke browniesen. Til hvert spyd så trenger du to jordbær, en marshmallows, en semi-rund brownie, og da en sånn Cake Pops pinne. Så begynner vi med jordbær på enden. Brownie. Den her er litt tørr, så jeg går litt forsiktig, bare sånn at det ikke kan smuldre opp for meg. Marshmallows. Og så avslutter vi det hele med et jordbær igjen. Det siste vi skal gjøre nå er å gå over med sjokoladesaus. Dette kan bli klinte, derfor tar jeg det på fjøla mi. Jeg synes vi klarte oss veldig fint på de her. Selvfølelse! Jeg er veldig fornøyd med at den ble såpass bra. Fordi man hadde jo sine tvil. Skal vi smake det, eller? Smaker jordbær med sjokoladesaus. De her skal vi helt klart lage igjen til sommeren. Når vi skal ha grillfester eller middagsgjester eller noen, så er jo det her kjempefine snacks til å sette ut sånn på slutten som dessert. Fordi på sommeren så er jo jordbær i sesong, de er kjempegode, du får norske jordbær. Og da skal vi lage browniesen fra bånda, altså, jeg lover. Ikke marshmallowsen, for jeg har veldig lyst til å prøve å lage marshmallows en gang, men jeg tror det er vanskelig. Men uansett, tusen takk for at dere så på. Vi har dessverre ikke navnet på den som sendte oss det bildet her, men tusen takk. Og fortsett å sende oss bilder, vi synes det er kjempegøy med de videoene her. Send oss bilder av desserter og matretter og alt mulig, så skal vi prøve å gjenskape det. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!